I dag er det en litt spesiell dag for oss i Rødberg barnehage. Og vi ønsker alle sammen velkommen hit. Og det grunnen til at den er spesiell er at vi skal avduke et monument som barna i Rødberg barnehage har vært med og lagd. Hvis dere har sett dere litt rundt omkring her, så er det ikke bare det flotte teppet som er her, men vi ser det er noen figurer rundt omkring her også. Det har dere kanskje sett. Det er noen reinsdyr, det er noen fisker, og det er noen balansestokker. Og da har vi vært så heldige at Rødberg barnehage fikk penger til å kunne komme med ideer for å lage figurer i fritidsparken. Og det er Statens naturoppsyn ved Lars Inge Einarsveit og Nunnarsleivens brukseierforening ved Nils Runar Skåran som har gitt oss penger til dette. Så det er vi veldig, veldig glad for. Jeg måtte bare si litt om det, og Lars Inge han vil sitte her utover dagen og gi dere litt muligheter til en smakebit fra fjellet. Og Nils Runar vet jeg også er her, så det er sikkert mulig å få snakke med han også. Skal være veldig kort. Monumentet er da klart for avdukning nå, og vi har sammen med ungene bestemt at det er ledergruppa i da dette prosjektgruppa som skal avduke det. Og i ledergruppa så har Ole Petter Sevle Myhr vært med, Eirik Deinboll, Sanden Deinboll har vært med, Lilly Kirkevold Niken og Marte og Magnus Madsen har vært med, Halland. Så de skal få være med på avdukninga. Og så har vi fått invitert ordføreren, for hun måtte jo være med, det har barna bestemt. Så Kirsten Gjestmann Hovda er her. Og så har vi fått invitert Tim Atle Lian, for han er duelig god på trommevirbler i forhold til ungene, så han skal tromme for ham. Så da er vi klare. Rødbergammen har fått i fontene. Stor takk til gode samarbeidsstater da, Dommedagsleggens Brukseierforening, som da sammen med litt...
Jeg skal ha det.